Could we ask you for two questions in Norwegian? Yep. Just first open up thoughts and an overview of the round. Ja, det var veldig solid I dag I forhold til de første to rundene. Jeg føler at spillet har egentlig blitt bedre hver dag. Tror jeg traff alle grinene I dag som ikke skjer så ofte. Jeg kan ikke huske mange ganger jeg har gjort det før, så det var utrolig solid. Kan fortsatt drive litt bedre. Driveren litt for ustabil, som ja, for meg å være, men hjernespillene og putteren fungerer veldig bra, så det var bra. And then can you just describe what it would mean to you to win here at your season opener? Ja, det hadde vært veldig kult, selvfølgelig. Det veldig tøft felt, selv om det bare 78 spillere, så det hard konkurranse, utrolig bra bane å spille foran sånne fans som ute på her. Det utrolig gøy. Elsker Japan, så det hadde betytt mye å vinne her, selvfølgelig. Thank you. Yep. Perfect. Appreciate it. Thank you, guys.